Nei, jeg bare inne for å harve over flest mulig damer. Og det som så digg at dette jo bare spill, igjen. Her på denne nedlagte grisegården skal 24 single mennesker finne sammen i nissepar. Velkommen, julenisser. Men hver kveld må en nisse dumpes. Kun det sterkeste nisseparet står igjen på julaften og skal dele 1 million kroner. Er det noen som gleder seg litt ekstra til jul når de ser julenissene her? Jeg gleder! Det er da jeg var nissebommer! Ho, ho, ho! Det er noen fine damer her, eller? Har du tenkt noe på hvem du ønsker å servere grøtt? Nei, dette blir som pest eller kolera, så jeg vet ikke helt... Hvordan er det å høre det, gutter? Jeg er glad hun ikke sa polio, i hvert fall. Bestefaren min hadde det. Og måtte hele livet leve med en sånn slapp arm. Deilig! Selv om man har fått barn, så trenger man ikke å slutte av det gøy! Jeg tror barnet går. Jeg må før. Da kan vi ha jultentamen i ro og fred. Programlederen sa jo at den betyr ingenting. Han har blitt advart om at jeg aldri i livet burde være med på den der nisse-reality-opplegg. På søskenbarnet mitt var med på der over skog og hei. Det blir jo bare stress. Hei sammen, nissefolken! Kjøtt, kjøtt, kjøtt! Her kjører vi litt abrakadabra her. Du har lyst til å gi meg sleiva på grøvseremonien i kveld. Så tar hun? Jeg tar alt, jeg. Da ble jeg måtte bare ta en råsjans. Hvor skal jeg sitte på fanget og kose på han når ikke jeg har møtt han før? Det er det man gjør i jula. Fy fader, dette blir bra! Det er jo en del ting som skal skje i dag, da, som kanskje kan være greit å få med seg og bli med på. Jeg tror ikke du kan regne med meg i dag. Nei.